Kanske stå upp och säga spoilern att det var. Det är mig. Hei, jeg heter Kilian Kolås, og jeg er 11 år og kjører i klassen Mini Go-Kart. Jeg begynte med å kjøre treningskadetti, så kjørte jeg kadetti, så kjørte jeg Mini. I treningskadetti og i kadetti, der er det fast dreving, og i Mini da kan du bestemme hva drev du skal kjøre selv. Mini går en del fortere enn treningskadetti, kadetti. Så der kan du få karten opp i 90 km i timen. Jeg er pappaen til Kilian. Først og fremst pappa. Deretter mekaniker for Kilian. Og jeg tar meg av alt utenom selve kjøringen. Jeg må få han i seng. Jeg må få han opp gjennom morgenen til løp. Og jeg må få han på trening. Passe på at han får i seg mat og drikker. Så han er opplagt og klarer å konsentrere seg. Det er veldig lange noen av disse løpsdagene. Så vi må passe på at de har næring hele dagen. Det er viktig. Hjelper han når han er langt nede. Prøver å dra han opp igjen hvis det skjer. Motivator. Ja, alt utenom selve kjøringen. Nå blåser vi opp dekkene, for nå begynner det å bli litt vått. Så da prøver vi med veldig høyt lufttrykk på slikstek. I tilfelle det blir sånne forhold. Og hvorfor går du over det? Det er ikke så vått. Og så er det greit å trene på sliks på regn. For det kan begynne å regne når vi er ute og kjører på sliks. Så det er greit å ha med seg. Takk, Eli. Er det til YouTube? Ja. Hæ? Fortell, har du vært ute og kjørt? Har du vært ute og kjørt i dag? Ja. Hvorfor må du? Vått. Vi tar egentlig utgangspunkt i at vi ikke har noe fordel på hjemmebane. Fordi at de andre som kjører go-kart på andre baner i landet, de er veldig flinke. De tilpasser seg veldig fort. De har veldig flinke folk rundt seg. De kjenner kanskje folk som har kjørt baner før, som kan tipse dem, og de har kamera, og de har PC-er, og de har spottere og alt mulig rart, så det er ingen automatisk fordel å ha hjemmebane. Vi har jobbet mye på treningene med å finne ut av ting og teste forskjellig. Og så har jeg trent fysisk for å gjøre meg klar til denne. Hva vil jeg si? Forskjellig kronisk trening, kjernemuskulatur, styrketrening. Ja. Jeg startet med go-kart når jeg fylte 6 år. Har holdt på siden. Både meg og min bror har kjørt, men nå de siste årene da er det kun jeg som har drevet aktivt. Så har det vært mye kjøring. Vi har egentlig stort sett kjørt det som går an å kjøre i Norge. Hatt et løp utenlands i Italia, så fikk mye erfaring der også. Nei, vi har jo tatt stegene gradvis da, og brukt mye av fritiden vår med alle helger og gått til kjøring. Sponsorer har hjulpet og bidratt for at vi kan holde på med dette. Det er jo bare en hobby, så for oss har det vært veldig avgjørende for at vi kan holde på så lenge som vi har gjort. Er det dyrt? Ja, det koster nok mer enn å spille fotball. Ja, jeg vil si at Eikos er en krevende bane i forhold til alle de andre. Banen blir omtalt som ganske utfordrende av en del utøvere, spesielt tilreisende nå. Og mange har plukket ut sine verste svinger. Hvilken bit av banen eller sving synes du er mest utfordrende? Nei, det som er veldig annerledes fra denne, da, føler jeg, da, kontra andre baner, er at du har ikke de høye hastighetene her. Men samtidig så er det, du er alltid avhengig av å få med deg den farten når han er så lav da, i forhold til mange andre steder.
Så det er vel kanskje de krappeste svingene der du er helt nede i kjelleren da, og må få motoren til å henge med. Hvilken er verst? Nei, det er den på indre bane, den 180, vil jeg si. Jeg er ikke helt sikker på hva som gjør at den er vanskelig, men jeg ser i hvert fall i forhold til alle de andre at det sliter med utgangen, og at de kjører litt fra meg ut av svingen. Men så pleier jeg å ta det igjen på strekket, så det har jo kanskje litt med dreving å gjøre. Forrige NM vant du i Andebu. Nå er du på hjemmebane. Ser du noen fordeler av det? Det er en bane jeg kjenner bedre enn alle andre, men i tillegg så er det flere her som har hjemmebanefordel, hvis du kan kalle det det. Og så er du da to dager nå med trening, og så de fleste vil vel være godt forberedt nå til løpet. Jeg tenker at det er jo en fordel å kjøre på hjemmebane, men det er jo sånn at med de som er gode å kjøre, vil jo ofte være veldig gode til å tilpasse seg den banen de skal kjøre på. Så det er jo kanskje litt sånn fra kjører til, eller fra person til person, hvordan de er å tilpasse deg til nye baner. Jeg tror jeg skal klare å hevde meg helt i toppen, men det er veldig jevnt da. Så det er veldig usikkert hvordan det kommer til å ende. Hvem står på seiersballen når dette er over? Det er meg.